Hei og velkommen til en ny vlogg denne uken fra Sjusjøen. Det jo ikke så mye natursnø, men det noe fint likevel. Det ikke helt hvor jeg dukket opp, men jeg skulle egentlig opp dit, ja. Skal vi prøve oss over der da? Vi prøver på nytt. Jo, men jeg tenkte jeg bare skulle ønske dere velkommen til denne uka. Og ja, det åpningsrenn i helgen som kommer. Så det blir spennende. Dere vet jo sikkert resultatet når dere ser dette, men ja, vi får ordne show. Og så fikk jeg ikke gjort det i forrige vlogg, så jeg tenkte jeg skulle gjøre det nå. Og det var å takke for utrolig bra responsen som kom på mitt kokebokprosjekt. Og altså det jo ikke et prosjekt som skjer nå, men ja, min tanke pluss liksom tilbakemeldinger til vloggen og alt sånt. Det var så hyggelig. Jeg følte liksom at jeg fikk ja, vite litt mer hvem som ser på og sånn, så det setter jeg veldig pris på. Og dere setter sikkert pris på at jeg ikke snakker så veldig mye mer når det blåser i bakgrunnen, så det skal jeg ikke gjøre, men ja, jeg fortsetter å prate denne gangen selvfølgelig. Hallo, dere kjenner jo meg. Nå må jeg bare prøve å finne veien. Kompasskurs denne veien. Hei! Men som dere vet så jeg på Sjusjøen, fordi jeg akkurat sa det. Og i går så fikk jeg ånden over meg. Jeg hadde ikke lagd mat på en uke, og tenkte jeg skulle glede meg til å lage litt mat da. Fordi på samling vi lager ikke mat selv, ikke sant? Og så... Oi, dette var sterke saker. Godt den koffeinfri, si. For jeg nemlig av de som drikker koffeinfri kaffe. Jeg drikker aldri vanlig kaffe etter klokken 12. Da får jeg ikke sove. Men jeg synes smaken med kaffe veldig godt. Og det veldig mange som sier sånn, koffeinfri kaffe, kjempetøyt. Men, altså man kan jo kjøpe koffeinfri bønner liksom, og kverne det selv. Så det liksom ikke den der, ikke det pulveret. Men ja, uansett. Da fikk jeg ånden over meg på butikken. Og så hadde jeg med meg noen, altså... Stakkars bananer, se på disse her, liksom se på Martin, stakkars maden. Hva i alle dager? Veldig rart, det vannet som har gjort noe gærent med øynene til Martin Ødegaard her? Så veldig redd ut, eller? Uansett, jeg hadde med meg masse av disse. Så da fikk jeg bakt et bananbrød, og mens jeg liksom lagde det og på en måte begynte å gjøre sånn til middag, så lagde jeg liksom da det som jeg skal tipse om nå. Okay, når man en person, jeg skal være her nå i 4 dager alene, så tenker man sånn, det kjedelig å lage middag til en person, åpenbart, det dritkjedelig. Og hva skal jeg lage? Så kommer jeg på butikken, hva står klart til tilbud? Økologisk helkylling. Og så tenker man, for det første så den sånn 3 kilo, og for det andre så kan det føles ut som et stort innhugg i privatøkonomien å kjøpe det. Men det som nå ser jo denne veldig massakrert ut da, stakkar, for jeg har jo allerede gjort liksom en liten, hva skal jeg si, midlertidig operasjon inn her. Tenkte jeg skulle gjøre en litt mer sånn kirurgisk operasjon på denne gigantiske kyllingen nå, fordi jeg tenker kanskje, ok, det dyrt da å kjøpe en hel sånn en, men altså det så mye mat i den liksom, altså for det første de brystene, de jo sånn ett kyllingbryst, det nesten, ja, det ganske mye å spise et helt sånt et, fordi de så svære, og så hvis du tenker da liksom, la oss si at du har 2 bryst, 3 måltider, lårene, i hvert fall, ja, 2 måltider til, og så masse liksom sånn klubb, eller hva, resten her på en måte, i hvert fall et måltid til, og nå skal jeg bare liksom gjøre en litt sånn kirurgisk inngrep i den kyllingen her, og så skal jeg koke kraft på skroget, så da har man kraft i tillegg. Så egentlig så har du middag hele uka,
med kun denne her, som på en måte har fått vokse i sitt tempo da. Og jeg liker å tro at det er en kylling som har hatt det ganske bra. Som har blitt stor og sterk og alt mulig. Det smaker i hvert fall sykt mye bedre med økologisk kylling enn ikke-økologisk kylling. Så jeg tenker liksom, da har den sikkert hatt det bedre også. Ja, jeg vet ikke om det finnes noen forskning på det, men jeg tenker i hvert fall det. Så nå skal jeg gjøre et lite inngrep da, fordi i går så var det bare liksom en liten midlertidig operasjon, fordi jeg gadd ikke liksom gjøre alt. Men nå skal vi koke kraft på resten her, så skal jeg drikke kraft resten av uken, og bare få det siste boosten før sesongåpningen med litt kraft. Ja, så det skal vi gjøre nå. Nå forresten viste dere t-skjorten min, tenker, kjedelig hvit-beige t-skjorte. Men nei, den er ikke kjedelig, fordi den har jo verdens beste skisko bak de nye Salomon-skoene. Så hvis du var i tvil om jeg var fornøyd med de skoene, så kan du jo bare se etter om jeg går med skoene på ryggen som en slags liksom levende reklameskive. Og det gjør jeg, fordi jeg er dritbra. Så siden det ikke er noen som ser meg her på hytta, så måtte jeg bare vise det til dere. Ok, ikke bruk meg som liksom noe sånn oppskrift på hvordan man skal liksom få en kylling fra hverandre, fordi det vet jeg egentlig ikke. Jeg føler liksom jeg prøver meg litt sånn på nytt hver gang. Jeg skulle gjerne ha liksom litt mer kyllinganatomi innabords, sånn at jeg liksom... se her da! Det er liksom... ja. Det her er jo kraft på en måte, eller det er jo fett også da. Men det er liksom kollagen som gjør at det blir på en måte gelé. Det er ganske kult. Vanligvis blir jeg trygg på å drikke dette her hjemme, hvis vi lager det. Og så skjønner han ikke hvorfor han blir så mett. Det er jo kanskje fordi du drikker en kombinasjon av fett og protein da. Men ja, uansett. Oi. Nå burde du kanskje hatt et forkle også. Sjekk det her, låret liksom. Det er svært, ass. Men jo, jeg vet ikke om dere har tenkt på det. Dere har sikkert ikke tenkt på det, men jeg har tenkt mye på det. Hvor mye jeg er alene, ut fra hvor lite glad jeg er i å være alene egentlig. Jeg er jo et veldig sosialt vesen, sånn i utgangspunktet. Men jeg har virkelig lært meg mer og mer å trives i eget selskap. Dels fordi jeg tror liksom at det er liksom litt når man blir eldre og sånn. Men også fordi jeg må være mye alene, sånn som nå, så er jeg liksom sånn være her, og det er kanskje sjekk her da. Wow. Nei, det er liksom om jeg ikke blir syk, og da er jeg her oppe liksom på hytta til svigers alene da, før jeg skal ut og reise og sesongåpning og alt mulig. Og da har jeg liksom funnet ut min oppskrift på å trives i eget selskap. Det er å være, eller å liksom å lære seg noe nytt, og liksom ha noen på en måte hobbyer og alt sånt, fordi det verste jeg kan gjøre hvis jeg er alene, det er å begynne å scrolle på mobilen og sånn, og så ser det ut som alle andre gjør noe morsomt, og alle andre er sosiale og alt sånn, mens jeg selv liksom bare sitter alene, og da føler man seg liksom virkelig alene da. Men sånn som nå, hvor jeg synes jo det er veldig gøy å lage mat, og gjerne på en måte prøve å lage noe nytt som jeg aldri har laget før, eller liksom være litt sånn kreativ på kjøkkenet, eller sånne ting. Så har jeg med meg symaskinen min, så liksom jeg får sydd litt, og alt mulig sånn, så føler jeg liksom at da koser jeg meg altså så mye i eget selskap. Jeg kan gjøre yoga, nå skal jeg ta badstue, koke kraft, altså, nå er det ikke noe ille i det hele tatt å være alene. Så ja, det var bare liksom det jeg tenkte på, at sånn, det å lære seg noe nytt da, eller føle liksom at man, ikke at man utretter noe, for det er også liksom der, av og til så føler jeg at jeg alltid må gjøre noe nyttig, og det må man jo ikke alltid. Men det å bare, ja, liksom sysselsette seg med noe, eller lese en bok eller et eller annet som gjør at man ikke er på mobilen og sånn, det føler jeg hjelper veldig da. Fordi alt alle andre gjør ser så kult ut på mobilen, eller sånn, ja. Og så er det jo liksom ikke alltid så kult. Dette her er jo mye kulere. Der, nå har vi altså et gigabryst, vi har noen klubber, vi har 2 svære
lår. Og alt det jeg ikke får spise opp, det kan Trygve spise opp når han kommer opp hit, ikke sant? Så her har vi mat for et helt... Jeg tar med alt dette her, ja. Og så når man skal koke kraft forresten, det glemte jeg å si, men det som er veldig smart er liksom, det skummer litt når det koker opp, eller sånn når det koker, men det å putte litt eplesidereddik oppi kokevannet, da trekker man ut mer av kollagenet, tror jeg. Ja, correct me if I'm wrong. Men man skal i hvert fall putte liksom, et par spiseskjeer eplesidereddik i vannet, som det koker kraften i. Og så kan det kan stå over natta, liksom, inn i ovnen, hvis du ønsker det, men nå tenkte jeg bare skulle la det stå utover ettermiddagen og kvelden. Kose seg. Ja. Altså. Jeg synes det her er så artig, ja. Åh, kan vi ikke bare lave ned nå? Gi meg 20 centimeter, liksom. Åh, koselig. Ok, nå har jeg dissekert hele sulamitten. Tok like så rett bare de alle klubbene og lårene og alt sånn, og rev av kjøttet. Så litt eplesidereddik, så skal det blir litt fullt her, men sånn får det bare være. Så skal det koke opp, og så setter jeg på et lokk, og så skal det stå bare og godgjøre seg. Så kan jeg kan drikke det som det er, jeg kan bruke det i suppe, hva som helst, og det kan bare stå mens jeg driver med alt annet, som for eksempel, nå driver jeg og lager noen julegaver og alt sånn, lager noen kaniner av noe rest, hei lille kanin, av noe restmateriale, tabasco, altså, jeg skal kjøre litt recovery pump, her, pulse roll variant, så det er jo travelt her altså, her er det mer enn nok å finne på. Fint på Sjusjøen nå. Det her er noe annet enn de der gigantiske blåbærene man får på butikken som er helt hvite inni. Og så vil jeg bare si jeg tar litt selvkritikk på går. Jeg skrøt litt til at jeg var så flink til å være alene. Og så jeg se her da. Så jeg i går kveld hvor mye jeg hadde pratet i telefonen. Og da fant jeg at det var ikke så godt å være alene likevel. Fordi i går så snakket jeg også i telefonen. Så pratet jeg med Anne-Siri i 34 minutter. Bare catch up litt. Og så pratet jeg med mamma i 35 minutter. Og så ringte Tiril, så da pratet jeg med henne i 1 time og 45 minutter. Så da er vi jo oppe i gode 3 timer da, i telefonen. Og så ringte jeg da Trygve, og da pratet jeg med han i 51 minutter. Så jeg kan på en måte ikke skryte at jeg var blitt så flink til å være alene, for jeg pratet i telefonen i 3 timer og 50 minutter. Det er jo en halv arbeidsdag, det. Men i dag har jeg vært mye flinkere til å være alene. Ok, her er dere inne fra Ingrids skismøreskole, som er en skole jeg ikke anbefaler noen å gå på. I dag er vi virkelig på bortebane, fordi det er klister vi går for. Da har Trygve sagt at jeg skal først varme opp klisteret. Funnet meg en varmepistol i smøreboden til svigers. Så da prøver jeg bare å varme opp denne her litt. Som jeg skal putte på i dag, et sånn grunnklister. Og så, ok, det tror jeg holder. Sånn. Okay, altså, det her er virkelig liksom sånn, ja. Ja, det var såpass hardt. Jeg burde kanskje varme opp den mer. Ja, dette går fint. Oi.
Jeg skal gå klassisk I morgen, og det jo alltid digg å ha godt feste. Men det bare litt dumt når man ikke så god til å smøre ski. I hvert fall ikke klassisk ski. Ja, jeg ikke noe god til å smøre skøyteski heller, men det på en måte litt sånn... Hvor gærent kan det gå på en måte? Her derimot, litt verre. Så skal jeg da varme klisteret, har jeg fått høre. Jeg vet ikke hvor mye og hvor nærme man skal gå. Jeg jo litt redd for å brenne sålen, ikke sant? Jeg skjønner at på en måte ikke folk går på ski hvis det liksom dette her man må starte med. Oi! Det her blir bra, vet du. Wow, herregud, det her var jo helt topp da. Vanligvis så burde man liksom bruke her da, har jeg lært liksom, til å få ut klisteret. Men da blir det jo veldig klissete. Det litt for sent på kvelden til at jeg skal begynne å fjerne klister nå fra overalt. Det vil si klokken sånn snart 9:30. Men det jo sent, ikke sant? Folkens, det her blir mye bedre enn jeg hadde forventet. Sånn. Fikk jo litt kliss med da. Og så skal dette stå ute. Så skal jeg legge på noe mer også da, men det får jeg legge på I morgen. Eventuelt spørre noen om hjelp med dette her. Grunninga, nå sitter den liksom. Ok, nå har jeg kjørt en liten halvtime her for å... Ja, jeg veldig spent, fordi jeg skal hente våpenet mitt, som jeg har... Eller jeg har jo ikke gjort noe som helst, men jeg har levert det til lakkering. Det var jo blått I fjor, som dere kanskje vet, husker. Veldig fint, var så fornøyd med det. Og så gjorde jeg noen endringer på det, sånn på selve skjeftet. Det jo treskjeftet, det ganske kult. Det liksom... Det jo egentlig bare sånn valnøtt... Jeg tror det valnøttre. Og så blir jo det laget helt liksom etter mine mål og hvordan jeg vil ha det. Og så gjorde jeg noen endringer på det nå, og da det liksom basically Vegard Gjermundshaug, verdens beste kjeftemaker her på Lillehammer, som bare sliper det og lager ting og legger på en annen trekloss, og det sånn, det skikkelig, det håndverk, altså skikkelig håndverk. Og så skal jeg da lakkere det på nytt, fordi selv om det valnøttreet veldig fint og lekkert og alt sånn, så synes jeg på en måte, jeg blir ikke sånn glad av å se på det. Og jeg har liksom lyst til å ha et våpen hvor jeg sånn, når jeg ser det, så blir jeg sånn, åh, så fint det eller sånn, wow, ja. Og det håper jeg det har blitt nå, så jeg veldig spent. Dere kan jo gjette fargen jeg har valgt I år. Ok, dere klare? Altså, dere har jo sett den allerede, for denne vloggen kommer jo ikke ut før senere. Men, altså, den så fin. Altså, jeg blir så glad, liksom sånn, eller sånn der, det veldig viktig for meg at jeg blir glad når jeg ser på Rifi, liksom. Som da min wifi Rifi. Og det blir jeg når jeg ser denne nå. Altså, se, altså det liksom bare, det så match også, det bare alt, bare, Og det beste av alt her nå, jeg elsker dette stedet her, på Bass håndverk, skikkelig hyggelig, sånn sånn verksted, eller håndverker, fellesskap på en måte. Og det var en av dem som har drivhus og noe greier, og de har fått inn mye agurker, så jeg fikk da også med meg noen sylteagurker. Jeg elsker sylteagurk, så jeg bare, de spurte om jeg hadde lyst på noen sylteagurk, jeg bare... Altså hvis ikke dere klarer å spise opp all sylteagurken, så klarer jo jeg det, på en måte. Så fikk jeg med meg et glass med sylteagurk I tillegg til denne. Bedre service det umulig å få. Så nå skal jeg bare prøve å sette sammen alt sammen. Så blir jeg litt spent på hva Patrick syns. Han jo alltid en kritisk røst. Eller han egentlig alltid veldig positiv, men han litt kritisk til lakkevåpen. Men satser på at han også syns at dette her like approved som meg. Jeg tenkte jeg bare skulle smake på disse agurkene som jeg fikk. Som jeg har veldig tro på. Det lukter veldig godt. Det skulle være noe chili eller noe sånt. Okay. Wow! Det høykvalitets sylteagurker, altså. Oi! Litt sånn sterk ettersmak. Wow! Jeg
har leverpostei i kjøleskapet. For en strålende dag det her er. Jeg må sende en melding. Strålende våpenmarkering. Patrick approved. Og nydelig sylteagurker. Nå var det liksom litt sånn sterk. Nei, kanskje jeg skal begynne å lage det selv. Ok, hvis du tror ting gjør seg selv her, så tro om igjen. Nå driver jeg og prøver å sy på noen ice-klistremerker på pannebåndene mine. Noen sånne samples som har craft på siden, for jeg må ha ice foran. Så ikke tro at dette her har vi Peppa Gis. Hun skal på en genser som jeg driver og syr til min niese. Foran her skal det være litt Peppa Gris, en liten jogkedress. Og hva har vi her? Noen kaniner da. Kanin. Jeg tror vi skal ta med vatt for å få fylt opp denne kaninen her. Så her produseres det. Morgen fra nettforestilling. En tidlig morgen. Det var en liten intervall nå. Siste intervall fra helgen. Nå skal enten Salomon-bua eller traileren gjøre den siste finish touchen. Hvis det ikke er noen der, da må jeg gjøre det selv. Det er jo litt dumt. På mitt klister. Så jeg bare håper det er færrest mulig der, fordi det her imponerer jo ingen. Så vi får se om det er noen der i det hele tatt. Hvis ikke, så er jeg litt usikker på hva jeg skal gjøre. What do you think of my work, Gianluca? It was good. Good? Gianluca is the former waxer for Petra Majdic. So he's the klister champion. Se her, ja. Det er der jeg går, ikke sant? Jeg brukte klisterskrapen til å smøre ut. Man skal bruke hendene, vet du. Men jeg visste ikke hvordan jeg skulle få det av. Men Gianluca hadde noen triks. Det er visst en eller annen krem. Hvis du er glad i skiskoene dine, og går litt på grus og asfalt og sånn, så anbefaler jeg deg å ha sånne her. De her har til og med veldig bra grep under, så man ikke sklir. For skisko er jo veldig glatt. Men da ødelegger du ikke liksom det under her da. Det er bra. For det er jo karbon og sånn, så du liksom vil jo ikke... Ok, det var ikke så lett å gjøre mens jeg filmet der. Nå vil liksom ikke ødelegge skiskoene under da. Selv når de er så fine. Dette her er balsam for sjela. Og den fullmånen har for så vidt også grunnen til at jeg er så veldig dårlig natt, men akkurat nå så er den veldig fin. Wow. I dag fikk jeg bruke et par ski som jeg har gått 3 renn med her. Som til og med Tobias har tegnet øynene og snute på. Men se hva de sier.
For det er jo sånn tommilser og sånn ute i løypa. Se på den rippen som jeg ga den. Sånn. Ok, nå har Tarjei akkurat spilt inn en sånn promofilm for TV2. Som jeg håper de skal bruke hele sesongen, ikke bare sånn i 20 sekunder før første rennet. For det tok ganske lang tid. Men, og nå skal vi videre på pressetreff før sesongen. Det er litt sånn tradisjonen tro. Fredagen før sesongstarten, da skal vi sikkert snakke om hvordan føler du deg nå. Er du spent før sesongen? Hva er målet ditt? Og så videre og så videre. Jeg burde hatt en liste på en måte med svar, fordi det er jo ofte de samme spørsmålene. Så, ja. Og så er det første konkurranser i morgen. Så det blir gøy. Her er det noen som er mindre klare enn andre. Hei, jeg pakker jo. Ja, Jeg pakker jo sekken min. det er sant. Men starten er nå utsatt nesten 2 timer. Så jeg var veldig klar da, på en måte. Fordi det er veldig mye vind. Jeg kan ikke skjønne at det skal roe seg, men vi får se. Se hva som skjer. Er det ikke det de sier på TV2? Jo, jeg kan se hva som skjer. Se hva som skjer. Det blir morgenjogg i stedet for. Hva tenker vi? Det var windy, men det var jo... Det er lyst da. Altså, det ser jo idyllisk ut. Ja, på et bilde fra i dag, strålende. Samtidig så blir det noe, som du sier, det hardeste løpet alltid det første. Ja, Og i dag blir det ganger 2. ganger 3 egentlig, fordi det er både sukker i løypa og vin. Men vi tar det vi får. Ok, vi har gått første konkurranse, og i kveld så er det sånn sponsormiddag, og det er da det som er i fokus nå. Går det bra, Silla? Og Dale har da blitt overtalt til å synge. Vokal. Dale på vokal, Stulla på gitar. Ja, det er så mange talenter her. Og kona bakker. Ja. Nå satt den. Nå sitter den. Nå satt den. Men du må bytte antrekk på en måte, hvis du skal matche Sturla. Ja, jeg tror vi heller går for at han kommer nærmere meg. Men du, vi har den her. Vi kan gjøre den her. Ok, det er ikke bare gutta som skal levere på sponsortreff her i dag. Det skal vi også. Karo, Juni, Patrick og jeg skal bidra. Post-race. Av og til så blir jeg sånn, de tror nesten at vi skal at vi bare er komikere liksom. Det er vi jo ikke. Men vi skal være underholdning. Og løpet i dag gikk forresten bra. Det fikk jeg jo ikke filmt. Men jeg skjønner jo lyst på sånn og vant. Her har vi den faste frokostklubben. Start oppmøte. Start oppmøte i klokka 7-gjengen. Men i dag er det nytt skirenn. Det er veldig lenge til. Det er derfor ingen andre har stått opp. Åh. Gi meg søvn til klokka 9, liksom. Det blir bra. Ettermiddagsskirenn på meg. Klokken 12. Fint, liksom. Ja, jeg liker jo egentlig best å gå skirenn sånn i 2-3-tida, vanligvis på World Cup. Så det blir jo sånn cirka det nå. Er det jo en liten oppvarming? Ja. De andre har sikkert ikke våknet ennå, vet du. Jeg er jo Ja, start. de er jo sånn Jeg nærmer meg jo leggetid, jeg. peak performance. Ja. Sånt gjør det. Filmet ingenting på rennet i år, da. Jeg glemmer alltid å filme liksom, når det skjer noe. Jo, men det er sånn som da vil den bare ta alltid bildet av erken etter å spise. Ja, det er det. Men det gikk bra. Hvis dere kan se rennet på NRK eventuelt. Det ligger jo ute i nettspilleren. Så det dere får se her er noe helt annet. Det som ikke ligger ute. Eksklusivt. Eksklusivt innhold fra frokostklubben. Ja, det her er eksklusivt, altså.
Det var i går du skulle filme, for da var jeg litt der igjen hadde glemt at den gardinen du kan dra på det opp og ned. Ja. Så han stod og skiftet, men han hadde jo dratt den opp. Ja. Så han hadde gardin fra magen opp. Sier du det? Ikke sant? Dette det man kan få på det eksklusive innholdet. Så jeg har satt Fritz og... Og jeg tenker også litt sånn, hvis jeg skifter og det mange folk til stedet, så tenker jeg også litt sånn, ok, hvis ikke dere har sett en damekropp før, så er det på en måte på tide, tenker jeg da. Ja. Det min holdning til det. Det jo ikke skadelig. Nei, absolutt ikke. Det egentlig en gave. Ja, nå gir jeg meg. Ha det.